så var det tirsdagsmorgen. I går så hadde vi en del sand i lufta. Men nå ser det ut som den har forsvunnet. Og det ser ut som vi har fått litt tåke. Det vil si, ikke ser ut som vi har fått tåke. Men det er den der lokalt produserte. Så om en time eller to så tror jeg at vi får skyfri himmel. Skal vi se hvordan det var i Stavanger i går?